finner alt på Facebook. Yes. Hei, og velkommen til Nasjonalbiblioteket. Det korona I alle kanaler for tida, og her skal vi straks ta en god usving langt vekk fra nettopp det. Men pandemien har så langt satt sitt preg på 2000-tallets tredje tiår, og det at pandemien får så store ringvirkninger har gjort at flere ser til spanskesyken som herja mellom 1918 og 1920, og hvordan den påvirket si tid. På Nasjonalbiblioteket begynte vi høst med 1910-tallet og spanskesyken, og så har vi gått inn I hvert tiår siden da, har tatt for oss en hendelse, debatt, utvikling eller utgivelse som sier noe om det tiåret. I dag har vi kommet fram til 1990-tallet, og da har vi valgt å sette fokus på en av Norges største kulturelle eksportartikler, black metal. Bandet Darkthrone, sier plate A Blaze in the Northern Sky fra 1992, en del av Nasjonalbibliotekets nye permanent utstilling med høydepunkter fra norsk kulturhistorie, nemlig Opplyst. Her plata stilt ut ved siden av blant annet Griegs håndskrevne partiturer for Amols-konserten, og altså anerkjent som en viktig del av den norske kulturarven. Og for å snakke om norsk black metal, Darkthrone og Norge på 90-tallet, har vi fått ingen ringere enn Ted Skjellum, vokalist og gitarrist I Darkthrone under navnet Nocturno Culto. Han skal snakke med kulturjournalist og forfatter Harald Fossberg, som blant annet har skrevet boka Nyanser av svart, historien om norsk black metal. Og da gir jeg ordet til deg. Ja, takk, takk. Takk, Ted. Bra at vi kom oss hit. Du, det jo litt snårt, egentlig. Altså, da du gikk inn I et øvingslokale, sånn cirka 1988, begynte å øve med Darkthrone, du hadde ikke regnet med at du skulle bli puttet inn I dette her praktbygget her, som en del liksom, av den norske permanente musikkhistorien? Nei, det hadde jeg ikke regnet med. Det var vel antageligvis noe av det siste vi tenkte på, men det jo lenge siden. Og når jeg kom da inn I, jeg lurer på om det var mai 88, så var jeg på en måte den nye I bandet. Så de hadde jo holdt på noen måneder tidligere. Og, men det var... Man har jo alltid selvfølgelig tanker og sikkert drømmer også, om jeg får bruke det uttrykket, når man ung og musikkinteressert og spiller litt instrumenter. Da. Men det var utrolig bra. Jeg var jo ute på ski, nei jo, var på et kulturhus I ski. Jeg hadde jo kontakt med Gylve tidligere. Hvor han, ja, lang historie kort, så møttes vi I hvert fall til slutt, og så skulle jeg da finne ut om jeg ville være med I bandet. Hadde du hørt noe om før? Ja, jeg hadde jo hørt den første demoen, den Land of Frost, etter den. Og så da skulle jeg se på den, fordi vi skulle være på en sånn rockemønstring ut på ski, og så så jeg på dem der, og... Og det var jo, jeg tenkte at dette her ser ut som de har noe på gang, altså at de hadde noen greier gående. Og så tenkte du selvfølgelig, de suger uten meg. Nei, jeg tenkte at det godt å prøve seg på noe som på en måte virker mer organisert enn det jeg kom fra. Mm. Kan man vel si. Ja, for du hadde spilt noen litt sånne sammenlige forsøk av noen. Ja. Så det, men de var mer opptatt av kanskje andre ting enn på en måte, ja. Jeg tenker på sånn, når du kommer ned da I øveren første gangen, og vi må jo si det at Darkthrone 1988 var, altså dere var 15, 16, 17 år gamle, ja, og
Dere var liksom, hvor var hodene deres da? Altså, dere var liksom, hva var dere inspirert av? Og hvorfor liksom, hvorfor var det uttrykket deres der da? Nei, det kan du si. Det, altså, hodene våre var nok på ganske mange steder i forskjellige sjangre, egentlig. Men som jeg hørte, og som de hørtes ut, da, så var jo det en type ting som kunne være kanskje litt doom og litt death metal, da. Og det jo bra, men det som imponerte meg når jeg så de spille der, da var de jo tre stykker, det var jo det at de hadde, tilsynelatende I hvert fall, veldig organiserte låter, og så en bra feeling, og så bra riff, bra liksom, og da var det også ganske åpenbart også at trommisen var en talentfull trommeslager da, og det har jo, sånn var det jo også de første årene, at det ingen tvil om at når du så ung da, og så har du en trommis på en måte, som på en måte veldig naturtalent da, drar jo med oss andre på en måte litt kjappere av gårde. Så nei, det var bra, så når vi begynte å øve sammen, så var det, synes jeg, det satt veldig fort da. Mm. Det gjorde det. Men jeg tenker på sånn, hvis dere da, altså, vi må jo, jeg innrømmer det at da dere begynte å spille, så var dere, altså dere gikk jo ganske fort inn I en ganske sånn teknisk løp. Altså, dere må ha stått på tærne og spilt en periode. Altså, ja. Sånn der det strekker seg noe jævlig etter. Ja, ja. Og det tror jeg også litt av greia, at vi dro hverandre videre I å være flink. Da. Det ikke, vi lagde jo ikke musikk som det skulle være flink musikk, nødvendigvis. Men det klart, når du så ung, så det... Det jo gøy å være flink, da. Gøy å være god, og så utvikle deg, så at du på en måte klarer å takle alle mulige slags riff og taktskiftinger og synkoper og sånn. Det klart det du føler det litt kul da, når du sånn 16-17 år, du gjør det. Og så, altså når dere har begynt, og dere kjenner at det begynner å sitte I øvingslokalet, så tenker dere at vi må ut, vi må liksom vise hva vi gode for. Mm. Og da hadde dere jo en kassettundergrunn, hvor man da lagde demoer. Enten så spilte du inn på øvingslokalet, eller så spilte du kanskje litt mer sånn, skal vi si, sortert, altså litt sånn mer sånn ordentlig studioarbeid. Hvordan jobbet dere? Nei, altså vi de hadde gitt ut en demo tidligere. Hvordan de spilte den, det har jeg aldri, vet jeg ikke, men den første demoen som jeg var med på, den heter Snowfall. Det veldig koselig navn. Mm. Men da altså, lagde vi en låt som var 10 minutter. Det vil si, det var noen av disse Valhall-folka, de lagde vel introen på den da, som varte og rakk, men det var kult. Vi syntes det var dritbra, og låta ble jo nesten 10 minutter. Og den ble spilt inn da på øvingslokalet med en kassettspiller da, på en måte, med stereomikker på. Og da føler du deg altså konge som 16-åring, når du lager liksom en, I vår oppfatning, nærmest en episk låt liksom. Ja, ja. 10 hele minutter, ja. Rett inn på teip. Ja, ja. Og den, da tok dere og distribuerte den, og da tok dere den ut, kan du si, det primitive ja, ja. Internettet. Altså, da var det primitiv, da var det brevveksling og altså utveksling som dere ser, jeg vet ikke om dere ser noe der nå, ja. Ja, der har du flyere, altså sånn, ja. Her vi, følg med oss. Ja, og det, ikke sant, altså, de flyerne hadde adresser, jeg hadde jo min adresse tilgjengelig også, den gangen, så jeg tror Gylva og jeg, vi svarte på mye brev. Ja, hvor mye brev? Altså, hvor mye fikk man? Dette var jo fra hele verden. Altså, du fikk jo kassetter fra brev fra Brasil, Malaysia. Altså, du fikk jo overalt fra. Ja, også det var mye fra Polen. Det var ganske mye fra Sovjetunionen. Og det var liksom Panama og Østtimor, ikke sant? Og
det var jo veldig fett da. Mm. Men altså, men her her I Norge så skjønte jo folk ikke en flis. Altså, nei. Det var jo dere hadde jo ingen altså, så vidt jeg skjønner så hadde dere blikket bare vendt utover. Det var hvem var det dere egentlig hadde noe med å gjøre her I Oslo? Altså her I Norge var det noen felles folk? Nei, det var nok ikke det. I de første ja, I første årene, første par årene så var det jo vi hadde litt kontakt med disse Valhall-folka. Mm. Veldig hyggelige folk og utveksler litt forskjellige ting og sammen, men det vi drev med forskjellige ting og det det jeg har prøvd å si da, at vi var jo selvfølgelig vi var veldig I vår egen boble hele tiden. Altså, jeg følte at vi var I en egen boble enda, egentlig, mm. men så vi hadde vårt eget momentum gående. Ja, litt uavhengig av alt annet, egentlig. Men det du sier med å vende blikket utover, det har jo noe med at vi kunne ikke se vi kunne liksom ikke se at det at Norge var noe marked for oss da. Mm. Ja, for at det var jo altså skulle vi snakke om musikkblad og alt mulig sånn, så var det bare bom stille. Ja. Det nærmeste vi kom, altså vi hadde jo nærradioen. Det var jo en viss, jeg vet jo for eksempel at Mayhem var sånn, de tok over en nattsending og dermed så var det en fyr på rådet som hørte dem og tenkte sånn jøye meg, her finnes noen som driver med det samme som meg. Ja, ja, ja. Nei, vi var på nærradio noen ganger vi også, og jeg jobbet jo som malerlærling en periode på slutten av 80-tallet, og da en av de ansatte der som var ja, over gjennomsnittet hyggelig mot en lærling, for å si det sånn. Veldig hyggelig fyr, han tror jeg het Ronny, og han var han drev nærradio I Askim. Så vi dro jo dit, vet du, hele bandet, vet du. Dro til Askim, skulle være på nærradio. Og da var vi også veldig opptatt av, eller ikke opp, altså, vi har jo et litt sånn merkelig forhold til Roger Whittaker. Fordi vi følte at han på en måte representerte det stikk motsatte enn det vi drev med. Og var kjempe... Anti-darken. Rett og slett. Og han var på en måte så koselig at det var ting vi kunne flyte på øvinga og mellom når vi tok en pause og sånn. Så det jo noe med det når det høres ut som et ekorn som spiller tromme liksom, og en plystring som beyond liksom. Så det klart at det gøy. Så det spilte jo vi mellom. Hvis vi var I Askim på den radiokanalen, altså mellom på en måte intervjuene, så skulle vi spille musikk, og da kunne vi se I platehyllene. Og da fant vi en sann bunke med Roger Whittaker. Oi, oi, oi. Så da var vi ikke I tvil om hva vi skulle spille. Så det ble kun Roger Whittaker, en og alene på den sendingen. Mm. Det føles veldig... Det representerte dere godt da, den kvelden. Ja, det gjorde det. Så vi tar oss ikke selv så... Røklig høytidlig, det øver ikke. Nei. Men dere fikk, altså, dere kom jo, dere fikk jo en platekontrakt med et engelsk selskap. Altså, ja. Altså, Norge ville jo ikke ha noe med dere å gjøre. Altså, dere registrerte ikke på radaren. Ved siden av å være på nærradion. Nei, da, det kan du godt si. Og, men vi spilte på Blitz da I lupen av vinteren 88-89. Og så spilte vi en del ganger på bootleg da, den scenen, og det var jo veldig synd at en sånn scene borte. Det gjorde vi. Så, men det klart, når det kommer til uttrykket og måten å... Selvfølgelig søker man kanskje litt ut da. I de stedene der hvor de bandene som vi liker på en måte. Da. Det er jo noe med det. Så Peaceville var riktig for dere, for at det var band dere... kunne identifisere dere med? Ja, det var det. Det var flere, så at den flyeren som dere ser nå, det var den siste demoen vi ga ut. Det var flyeren til den siste demoen vi ga ut. Og vi ga ut en demo før den også, som heter Tulkandra. Så det den der? Det den.
Techno Death Doom, det er liksom litt sånn mellom ja. Alle stoler. Det flott. Du kan se at når vi spilte inn Tulkandra, så hadde vi en sånn der mini-bandmøte, hvor vi da fant ut at skal vi sende Tulkandra til selskaper, eller skal vi ikke? Og da fant vi ut at det gjør vi ikke. Vi har, det noe mer på gang her nå, så vi kanskje vi bør vente litt til da. Og derav den forrige. Nemlig denne. Ja, hvor du trykker frem og tilbake. Ja, det helt vanvittig. Ja, der av den. Og, det, og da sendte vi den ut til, jeg litt usikker på hvor mange selskaper som fikk den demoen. Men jeg mener å huske at vi hadde en sånn typ 10-11 positive tilbakemeldinger. Så at diskusjonen om det ble selvfølgelig fort en del selskaper som ble eliminert fra lista vår. Men Peaceville hadde syns vi eller vi hadde et veldig inntrykk av at de hadde ting veldig på stell da. Pluss at selvfølgelig band som Autopsy, Axe Grinder og sånn var der også. Så, ja, så det var i godt selskap. Da følte vi oss i godt selskap, og vi følte at det var veien å gå. Og det noe, en enkel avgjørelse som har vært veldig, veldig viktig for oss, så det nettopp den avgjørelsen der. Det har vært enormt viktig, og vi jo der på en måte enda. Ja, ja. Dere hadde en liten avstikker, men dere tilbake hadde i fonden. En liten avstikker, og det var også ok. Og så nå det som å være hjemme, da, som de sier da. Ja, det koselig. Ja, det veldig koselig. Den første platta deres, den Soulside Journey, ja. Der det jo... Den, på en måte så virker det som dere da ble litt sånn puttet inn i en slags... Altså, dere reiste til Sverige. Ja. Spilt inn i Sunlight Studio, som da var et anerkjent studio som hadde en viss lyd, og det var, altså, dere var liksom på vei inn i, om ikke akkurat på en hylle, men altså, hvordan var det å spille inn den blata? Ja, altså, det, du kan jo tenke deg selv da. Vi var jo der som 18-åringer og spilte inn den. Og da, det klart at det ingen tvil med at det jo målet, ikke sant, å gi ut en skive. Det bør jo sånn sett, det sikkert alle musikers sitt mål. Den gangen så var det ikke som i dag, det vil si at man følte seg ekstra heldig når man får spille inn en skive. Og det var veldig ordentlig, og de gutta i Entombed hjalp oss med både, nær sagt, kost og logi. De hjalp oss også, de var innom studio og liksom, på en måte. Vi snakket jo med han Thomas Skogsberg som var tekniker der, og han... Altså, hvor mange skiver som var spilt inn i Sunlight Studio før vi var der, det vet jeg ikke, men en tur hadde jo vært der med sin debutskive, tror jeg. Og greier da. Det var... Thomas Skogsberg... ville jo ikke at vi skulle ha med noen ting av... Nei, det skulle inn i oppsettet som var der. På en måte, og det, da var det jo snakk om D-drums, da. Det hørtes jo veldig robotaktig ut for vår del. Så vi jeg kan forestille meg at noen kanskje hadde synspunkter på det. Ja, også jeg tok jo... Jeg mener det var jeg som tok de telefonene ditt den gangen for å... snakke med han i flere omganger da, fordi at vi ville ha med egne, ikke sant, trommer da. Men det var liksom ikke aktuelt da, og så ringte jeg opp en gang til, og så sier jeg det at ja, vi jo nødt til å ha med egne tammer i alle fall, liksom. Symbaler var jo selvfølgelig, det tok vi med selv da, men å ha med tammer, ikke sant, som organiske, det var liksom noe, nesten et krav vi begynte å stille. Og til slutt så gikk noe med på det, og så tenkte jeg, nå skal jeg prøve meg en siste gang og si at vi tar med bassrommet nå, vi. Men det var 100% uaktuelt.
Så da därför är det D-Drums bastrummer där då. Vi prövade då så godt vi kunde. Men reaktionen när plattan kom ut. Alltså ja. Det är ju det var ju första norska bandet som kom ut med ett platt på stort utländskt sällskap och ja. Innanför det vi kan nå kalla extremmetalgenren. Ja. Vad sa folk liksom då blev det plötsligt gjort uppmärksamma Norge blev också uppmärksam på dere. Alltså det var det Ja, det, ja. Det var ju det och det är klart med all den insatsen vi hade lagt ner I brevskriving och trycking av flyere och såna ting hade ju så vi var ju inte fullständigt okända sånt sett I undergrunden när vi kom med debutskiva. Det var det här raske som sitter på huvudet, ja. Men så begynte dere med en skive nummer to, og ja. Dere tenker sånn der, men så skjer det et eller annet merkelig. Altså, dere kommer et godt stykke ute der, dere har øvd inn, og dere blir mer og mer, mer, og mer på tærne, og jobber mer og mer teknisk, ja. Og så, ja, så hva skjer da? Når slår lynet det? Nei, lynet, ja, jeg var det. Nej alltså vi drog ju på något sätt Soul Journey death metal konceptet mycket vidare på skiva nummer 2 då som nå är bättre känd som Goat Lord då. Och det är klart att den perioden vi övde Goat Lord var ju extremt viktig och som ett band då så är det ingen tvivel om att vi brukte ju enormt mycket tid på det. För där skedde det mycket. Och nej vi jag och så han andra gitarristen. Vi satt ju I källaren hans en gång och jag husker inte vad vi satt och hörte på men det är någon sån vanlig som Motorhead och battery och sånting och började tänka vad är det vi driver med? Vad är det vi har malt oss upp ett hörn och då hade vi faktiskt också då var vi färdig inspelade. Vi hade ju tagit upp Goat Lord på övningslokalet med den samma kassettspelaren som gjorde Snowfall I sin tid. Och så tänkte vi nu ska vi börja öva till skiva, ikke sant? Och detta blev mycket grejer. Då drog Johan och jag uannonserat ut I golvet. Uannonserat, det är ganska dramatiskt. Ja, det var det. Impromptu bandmøter, det gjør man ikke uten grunn. Nei, og så tror Gylve ble overrasket at vi sto på døra hans. Jeg tror ikke han helt visste hva vi hadde for noen slu planer da. Men I hvert fall så presenterte vi det for han, og han var helt med. Og dermed endret vi bare til greit. Det jo, ja... ganske dramatisk da. Du skroter et album som omtrent 3/4 ferdig. Ja, og, det var helt ferdig. Det var helt ferdig, ja. Ja, så da det sånn, der hadde vi teipen, vi legger ikke den I brevet til Pissbill. Vi tar og spiller inn alt på nytt, eller noe helt nytt nå. Ja. Og hvor, altså, hvor fort skjedde dette? Nei, det skjedde jo samme dagen det. Så, og da fikk vi liksom... Det var en sånn følelse at vi endelig kunne på en måte gjøre noe vi virkelig hadde lyst til. Da, ikke sant? For vi hadde jo, som sagt, dette var så avansert og så mye greier. Vi hadde lyst til å ha litt mer Elvis-leppe når vi spilte, liksom. Og da begynte vi jo selvfølgelig å lage de låtene til Ablaze, da. Og I utgangspunktet så ville vi jo vi hadde så dårlig tid at vi hadde egentlig tenkt å gi ut av Blaze som et mini-album I første omgang. Men vi klarte å roe oss ned og tenkte at, vet du hva, vi må fokusere her, og så gjør vi til selvfølgelig en hel skive. Vi var ikke så veldig fan av singler og maxi-singler og mini-album og sånn. Så. Men jeg tenker på innspillingen, altså, det jo, lyden på Blaze jo, for å si det pent, en radikal endring. Ja, Og det var ikke så mye radikalt som skjedde egentlig, annet enn at... Teknikeren fikk slaganfall. Ja, det tror ikke han visste hva han kom til, da, for å si det sånn. Men det klart det på øvingene og sånn, så det jo egentlig mye... dreier seg bare om å skru gitarlyd, egentlig.
Vi endte jo opp da med, når vi fant, når vi skrota ideen om minialbum, så tenkte vi at vi hadde jo fremdeles dårlig tid, følte vi. Det var jo selvpålagt dårlig tid, selvfølgelig. Og da begynte vi også å hente inn elementer fra Goatlord. De riffa fra Goatlord ble jo... altså, noen av de ble jo selvfølgelig endret litt grann på, da. Men det derfor... Er jo Blaze også en sannsett en slags crossover-skive, men når det kommer til lyden og uttrykket, så det ingen tvil om hvor vi ville hen. Da. Mm. Men teknikeren hadde sleit som et dyr med dere. Han syntes dette var veldig strengt. Vi ville ha... Ja, han... Men heldigvis, han var veldig... Han var veldig profesjonell, da. Og på en måte holdt oss litt i tøylene. Særlig da at vi ville ha en vanvittig I gulvetammelyd. Og vi fikk jo aldri nok trøkk. Men til slutt så sa han at her går grensa. Mer enn dette kan vi ikke gi, for da blir det noe et eller annet. Og vi var jo fremdeles sånn sett ferske til å spille en skiver, så det, vi ville jo... Og ikke når han sa nei, så var vi bare... Så... Men på grunn av at han var såpass, eller han var veldig profesjonell, han vi hadde da. Og derfor, i alt det kaoset du kan si, så vi er jo skiva fremdeles velbalansert. Og det at han brukte sine kunnskaper på oss da, det gjorde han jo. Mm. Men altså, plateselskapet, de skjønte ikke helt hva som kraftet. Trodde nok seriøst at det var en spøk. Jeg tror de trodde at vi tullet med dem. Og så når de skjønte at vi ikke gjorde det, så ble de sinte. Og sa det at dette her er det nødt til å bare endre noe vanvittig radikalt, enten med å spille inn på nytt eller remixe et eller annet. Vi sa at det helt uaktuelt. Litt krangling frem og tilbake. Vi truer med å gå til et annet selskap og sånne ting. Og så sier de, ja, greit, vi skal gi det ut. Og ja, et år. Denne Blaze kom ut i 92, ja, februar. Så et år etterpå så var tonen en rimelig annen fra selskapet, det var det. For da, den, ja, altså, ikke nok med at den sprengte alle grenser, den solgte jo også antageligvis best av alle pistebilutgivelser. Det var akkurat det jeg tror den gjorde, og jeg kan jo forstå selskapets reaksjon, selvfølgelig, liksom. For de skal jo sitte her og forvalte og drive, ikke sant? Ja, ja, og de hadde jo... Og de har en plan, ikke sant? Og de hadde signet bandsen, de trodde det var noe helt annet. Ja, ikke minst, det var sånn... Ja. Vi trodde vi hadde signet, men yes, ok. Ja. Så, men etter det så, ja, så var det egentlig... Men de ville også selvfølgelig, og en av de tingene de også spurte om tidligere var at de skulle spille live da. Mm. Det var jo ikke vi interessert i. Nei, for dere var ferdige med det. Vi var nok ferdige med det. Det noe med det altså. Mm. Men jeg tenker på, rundt den tiden der, så det jo da, i 92 så det jo allerede begynt å bli et miljø også... I Norge. Ja. Og det var jo blant annet vi har platebutikken Helvete som har blitt gjenfortalt i diverse dokumentarer, ja, ja. Etc. Så og, altså, når den skiva kom dit, jeg har jo hørt snakk om at det sånn, folk fikk jo hakeslipp i miljøet også. Ja. Jeg tror nok det kom litt vel bardus på de fleste. Altså... Jeg kan si det en av, jeg vil si kanskje hovedgrunnen til at jeg var litt nede i den butikken var jo, ja, kan du si, som ung da, ikke sant, så ville jeg gjerne være på litt festing og sånn, ikke sant, det var jo det stort sett dreide seg om, egentlig. Jeg kom inn der en dag, og det var noen veldig flotte karer fra Sarpsborg som var der en del, og han ene husker jeg satt, husker ikke hva han heter for noe, dessverre. Han satt med Blaze-vinylen, og det var jo like etter han kom ut da. Og da var jo det gammelt nytt for oss, vi drev noe helt annet. Og jeg husker han satt der og med skiva i hånda når jeg kom inn og så veldig sånn
store øyne og hakeslepp type ting da. Og så, hallo, så sier jeg, hva er det for noe, sier jeg, du ser. Og så, det klar over hva du har gjort, sånn? Nei, har vi gjort noe, sier jeg, hva skjer? Jeg skiva her og greier, åja, ja, den, ja, ja. Ja, det kult, det. Ja. Og skjønte jo at han satt pris på det, og det var det kanskje, jeg tenkte ikke så over det den gangen, men senere, når jeg skjønte at den skiva hadde en betydning, så... Så skjønte jeg mer de spontane reaksjonene da. Mm. Så, ja. Nei, for den jo, altså, du sier, Blaze kommer ut, men dere da allerede midt inne i A Funeral Moon, altså ja. Neste skiva. Ja. Og, altså, det liksom tre skiver som kommer på rappen. Mm. Blaze, Under A Funeral Moon og Transylvanian Hunger. Ja. Og det, altså, dette her ble spilt inn I en ganske, innenfor en rimelig kort periode. Det ble det. Og ganske, ja. Altså, det var, altså, dere var liksom midt I virvelvinden. Hva, ja. Hva gikk inn I huvudene deres da? Var det bare liksom å følge på, eller hva? Var det ute å følge på, og jeg tror det at når det kommer til en full munn, så var det vel med det å kunne dra det på en måte helt ut da, i det vi hadde I hodet vårt. Det var det, og vi spilte jo også den inn I samme studio. Da hadde vi en annen tekniker. Jeg husker ikke helt hva han het, men han så ut som kom på en måte rett fra stranda på en måte, og inn I studio. Og han hadde ingen grenser. Så når vi skulle ha den der berømmelige gulvtamlyden, så vi bare mer, ikke sant? Og han hadde ingen grenser. Til slutt så var det jo vi som måtte stoppe han da. Og si at dette her var, nå det bra. Dette her høres bra ut. Så han, det var... Så det var jo veldig bra, og da hadde vi også en veldig sånn minimalistisk lyd på grunn av... Vi bytta jo litt på, fordi at da var vi en trio på Under A Funeral Moon, så jeg spilte jo bass da på den. Mm. Og vi valgte da å legge kun på ett gitarspor. Og da fikk du den veldig tynne, litt kalde lyden da. Ja. Og det samme, altså når vi da går videre til Transylvanian Hunger, så det også, altså det liksom sånn, det virker som det liksom, dere fremdeles I den samme bølgen da. Ja, altså, ja, da hadde vi jo på en måte enda en falt fra. Og jeg var jo... Da var det nyingen som plutselig var blitt... Ja, det ble jo bare gulv og meg igjen, og jeg drev og reka rundt som sullik I Trysilskogene, så jeg fikk en teip I posten. Så jeg var faktisk, den skiva der jo, la jeg vokalen på Stovner. De hadde en sånn der slags sånn rockfabrikken på Stovner. Rockfabrikken på Stovner, ja. Jeg gjorde vokalen på den der. Mm. Men altså, dere var jo en, først var det en sammensveisegjeng. Og ja. Så først så drøppet bassisten ut. Ja, han synes jo ikke noe om vår nye idé. Og det kan jeg godt forstå, da. For det jo en ganske... radikal annen idé, liksom. Så, mm. Men jeg tenker også på, når altså, du flytter ut I skaven. 91. Ja, og var det da, det var trent på den tiden også, det begynte å, kan vi si, ulme litt I miljø, hvor det da det var like før allting kom på forsiden I aviser ja. Og sånn. Så dere var jo liksom, dere var heldigvis alltid litt på siden av alt det der, men det må jo likevel ha påvirket. Altså, hvordan folk så deg, for før så kunne du gå rundt på gata og være svartkledd, og det var sånn, en raring, og plutselig så var det sånn, uff da, samfunnets fiend nummer 1. Du kunne gå med de mest oppskøvende t-skjortene I byen før alt dette. Og folk trodde du... Jeg vet ikke, den trodde antageligvis at vi var fra Blitz-miljø eller noe sånt. Og det var jo ikke helt usant heller da, vi hang jo mye der en periode. Vi spilte der også, for så vidt.
I vinteren 88-89 noen gang. Men etter alt dette her, hvis du gikk med sanne oppskrøne t-skjorter, så da var du rett og slett samfunnsfiende nummer en. Altså. Så det var det eneste måten jeg merket det på. Jeg dro jo før dette her, og på en måte sannsett så meg aldri tilbake, som det heter. Men jeg tenker på, det I en periode, så jo dere, har jo dere masse av disse kjennetegna til black metal, blant annet liksminka. Brukte dere det noe særlig? Nei, altså, du kan si det at det vel for å skape en, en stemning for seg selv, da, egentlig. Så de bildene, hvis du ser, altså, alle de tre coverne vi snakker om nå, dette jo bilder som tatt I våre egentlig veldig sånne private sessions. Du kan si det at det var jo ikke... Vi gikk jo ikke ut og drev med dette for å ta bilder til cover. Det gjorde vi ikke. Men noen ganger når vi var ute, så hadde vi med kamera. Så sånn sett så det Men var det, vårt var det ansikt innad, som jeg vil si. Men var det til hjelp liksom, når dere skulle, for eksempel lage låter? Ja. Var det sånn der, nå vi litt ute av oss selv? Eller vi ansikt innad? Ja, på en måte så det jo det. Det ikke det at nødvendigvis at man spiller en rolle, men det noe med det å skape en... Ja, det motsatte av Roger Whittaker, på en måte. Selv om ikke det var det vi tenkte på, så var det I hvert fall... skal du lage sånne skiver, så må du på en måte ha huet på et spesielt sted. Det må du... Vi kan jo si at det skjedde sånn 91-92, fremdeles litt undergrunn, 93-94, au da, nå vi overalt I alle aviser, ja. Sånn 96-97, så begynner etter hvert, så begynner det liksom å bli litt mer stuerent. Altså Dimmu spillet på Spellemannprisen I 99. Ja. Ja da, og ja da. Dere Nei, altså vi var jo ikke koblet på virkeligheten enda. Jeg tror vi... Vi vel ikke så mye det enda heller, men vi har jo fått med oss ting, selvfølgelig. Når dette fra Nasjonalbiblioteket kom opp, så var det jo... Vi fikk meldinger, eller vi fikk mail av selskapene. Jeg skjønte ikke hva det var helt med en gang. Da. Så var det først når... Når familien begynte å ringe og fortelle at dette her var flott, så begynte jeg å undersøke det litt nærmere og fant ut at det var utrolig fett. Da. Du kan si det at det å være her på Nasjonalbiblioteket med denne utstillingen jo den første nasjonale, offisielle anerkjennelsen på en måte vi får. Da. Og hvilken anerkjennelse, om jeg må si. Ja. Vi har jo alltid sagt I selskapene våre at de ikke får lov til å sende inn våre skiver til musikkkonkurranser av andre former. Da. Så det ikke noe for oss. Da. Men det må jeg si, en stor ære. Og det klart at Ablaze in North Sky har jo fått anerkjennelse. Men det noe med det at når du først blir sannsett anerkjent I ditt eget land, så det klart at det utrolig det bra. Og med tanke på at dere har vært gjennomført kompromissløse. Ja. Det altså, dere jobber fremdeles rimelig brutalt. Altså, så vidt jeg har skjønt, så det sånn, dere skal spille inn skive nummer 20 nå. Jeg tror det 19. 19, ja, bare 19 skiver. Ja, jeg trodde 20, og så begynte jeg å telle det. Ja, ingen live-album, det I hvert fall enig om. Nei. Ja. Men dere har jo I hvert fall satt dere selv litt sånn ganske harde rammer. Ja. Det sånn... Det har vi. Ja. Vi, ettersom vi på en måte har forkastet hele den live-ideen, så har vi mer tid til å gjøre det vi liker å gjøre, kan du si. Og sånn sett så jo, har vi jo fremdeles masse å komme med, men jeg tror nok vi de første som kommer til å tråkke på bremsen, hvis vi skjønner at vi ikke har det lenger. Så, men det klart, de siste, ja, blir det for noe?
15, vänta. Det var sista 15-16 åra. Så har vi spilt in på vårt eget studioutstyr. Och det är I löpet alltså inför en viss tidsramme. Ikke noe slung, ikke noe slingring. Nej, där har vi rätt och slett to bittesmå helger på Gjørferdeskiva. Så det är ju självpålagt och de två nyaste utgivelsene våre spilte alltså det vill säga si, Arctic Thunder och Old Star, de har ju spilt in begge I ett bomberom på Tårnåsen där vi övde på 80-talet. Och då har vi ju väldigt kort tid. Detta är självpålagt. Alltså pining liksom. Och akustiken där nere är akkurat det samma som det var. Det luktade lika mycket mugg där som det gjorde på 80-talet. Ikke noe fersk mugg, samme Nei, gamle. Nei, det samme gamle. Og vi har eget studioutstyr, vi må gjøre ting, alt må funke. Mm. Ellers så ryker jo alt. Ja, ja. Men dere 100% autonome. Ja, og så hadde det ikke vært for... Liksom, nå har vi spilt sammen så mange år at, at vi kan spille sammen. Så vi skjønner jo... Vi har heller ikke øvd inn låter på forhånd, vi har heller ikke gitt hverandre riff på forhånd. Det en slags julegaveåpning, da. Vær så god, jeg har en pakke til deg. Vi øver og øver ting, og så til slutt, vet du hva, nå prøver vi. Sette på opptak, spille hele låten. Så det har jo vært på en måte kjernen siden 2005, at du kan si at skjelettet på platene har, har vært live, da. Så sånn sett så det det nærmeste du kan komme live, på en måte. Mm. Ja. Men jeg tenker på, altså... Disse tre platene med på å definere det som kalles True Norwegian Black Metal. Hvor, ja. Altså, som da, kan du si, hjørnesteinen, og det finnes jo en million, ikke en million, men I hvert fall en drøss med folk som kopierer, eller I hvert fall prøver å være så nært opp til det som mulig. Ja. Og dere jo endt opp nå med å være, kan du si, en egen sjanger. Altså, det ja. Som et Darkthrone-album jo ikke... Nei, du kan si det at det, det greit. Vi har varit inom både det ena och det andra och men jag vill säga si att det från ja från 96 gav vi ut Total Death och då kan du väl kalla oss en slags vi spelar ju väldigt vi blandar ju genrer hela tiden. Och det Og vi har så mange sjangerer man inspirert av, det så mange ideer, ikke sant? Og hvorfor skal vi ikke blande de? Noen synes jo sikkert at det kjipt, mens andre synes det flott, og du kan ikke gjøre noe uten at folk klager, vet du? Nei, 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 så klart ikke. Så det, men det jo... ser jo ikke jeg noe til uansett, jeg ser jo følger ikke med. Nei, men dere har jo et, dere har en grunn I det. Det virker ja, som dere har vært tro mot, altså fra den kvelden dere satt, du og Ivar satt der og var sånn, hva det vi driver med? Ja. Hva var det dere hørte på den tida? Altså, det jo åpenbart at dere, det jo, vi kan jo høre en del referanser, men... Det så mye. Det vi, vi var I alle leire, altså. Altså, sånn sett kan du si det at den perioden hvor vi... Altså, det alt fra punk og hardcore til heavy metal. Og så 80-tall heavy metal for eksempel, det jo noe som fremdeles jeg synes utrolig fett, liksom. Og ingen tvil om sånn som band som... Og det, ja, ta TNT som et eksempel da, som på en måte var, var internasjonale sånn sett tidlig, og de var proffe, ikke sant? Og det var jo, jeg synes det fremdeles fett, liksom. Som har alltid hatt mange folk som på en måte har vært med å inspirere. Det klart, vi var jo med på å inspirere. Vi inspirerte jo hverandre veldig mye I starten også. Med ideer og... Vi var jo et veldig lite lukka samfunn med fire stykker. Og drev med ideer og satt hjemme og lagde og øving og satt sammen ting på øvinga og... Så det var ja, fantastisk bra tid, men når det kom til Blaze, det klart at vi var jo veldig, det var et bra øyeblikk, stolt øyeblikk, påstå. Og nå
Så nå vi her. Nå vi stolte nå. Ja. Nå dette her jo altså, puttet inn I nasjonalarkivet. Det blitt en nasjonalskatt. Ja. Det må jo være ganske... Ja, vet du, jeg klarer helt ikke å på en måte, ta det helt innover meg, men jeg bare kjenner at jeg setter veldig pris på det. Mm. Og det vet jeg Gullvi gjør også. Ja, det Kan du forestille meg det? Det ja. Hvis du vil oppsummere altså, det du mener Darkthrone står for I dag, mm. og som dere tok med dere fra den tida med de tre albumene, hva vil du oppsummere det noen? Ja, det er veldig vanskelig, fordi vi har fremdeles hodene våre litt overalt. Så, men du verden for en rar reise det har vært. Mm. Altså, og det å prøve å holde seg unna for mye staffasje, og heller legge vekt på musikken, det vil jeg si vårt hovedmål, og derfor har vi ikke hatt en peak, liksom. Mm. Vi har hatt en sann kurve I over 30 år. Det vi fortrolig med. Mm. Nei, for jeg mener, husk at... Eller, du sa til meg en gang at... altså, for deg så var... Eller, det du opplevde var at black metal var liksom å vende samfunnet I ryggen og være ærlig. Og... Og liksom ikke ja. Gå på akkord med noe, og derfor har det aldri vært særlig trendfølsom heller. Det har liksom aldri vært den riktige lyden. Nei, men jeg tror også litt av det du nevner nå, og du ba meg oppsummere og sånn, så det nærmeste jeg kommer, et fornuftig svar på det, vel egentlig det at vi har jo beina våre også planta ned I punken. Så jeg tror at det har vært med på å I hvert fall forme at vi couldn't care less. Og det gjeldende fremdeles I dag. Og det var det den gangen også. Det det gode hjelp I. Ja. Nå jeg klarte, jeg måtte bare bruke litt tid på at hodet mitt skal på en måte komme frem til, og det det mest fornuftige jeg kom på nå. Ja. Synes det høres ganske riktig ut. Ja da. Skal vi la det stå som ditt siste ord I denne saken? Eller ja, du har lyst til å hilse til mammaen din? Og... Ja, det kan jeg godt gjøre. Hilse til mor og far. Nei, jeg har mange jeg skulle hilse. Jeg har mange jeg skal takke. Ja, ja. Så, nei da, det kan vi godt gjøre. Jeg synes det var veldig hyggelig å prate med deg. Jeg synes det var jævla hyggelig du kan at si du det at, åpner deg på denne måten. Ja, det åpne. Jeg nok litt lukket, men jeg sier at hvis man må, så må man. Ja, ja, ja. Eller må. Jeg synes det var hyggelig. Og, jeg tipper at... Vi liker jo ikke å være på TV-en, vet du. Nei, det ikke vår greie. Det ikke vår greie. Men det var hyggelig å være her. Mm. Det var det. Det noen av de fire stykkene... De fire personene som har brutt smittevernsreglementet, som har lyst til å spørre noen om noen ting. Kan dere ta den nå? Spørsmål fra salen, det du sier? Ja! Ja, det kan jeg gjøre. Ja, det bra. Vi har en sal full av østers. Det godt. Det bra. Da sier vi tusen takk for oss. Takk skal du ha. Takk, Ted. Takk.